Hvordan har dere det når dere holder på å spille inn? Av og til så tror jeg vi er sånn skikkelig irriterende. Det er jo en følelsesmessig karusell. Ja. Det er det jo. Opp- og nedturer, og, jeg er aldri så nærmt til å begynne på narkotikum som når jeg spiller inn ting til denne serien. Nei, i hvert fall rett før vi spiller inn ting. Av og til er det en lykkefølelse, så du vil nesten ikke tro det. Og av og til er det den svarteste og mørkeste sorg. Mm. Men denne følelsesmessige karusellen gir forhåpentligvis utslag i en slags underholdningsbukett som vi har tenkt til å vise det norske folk til høsten. Hvilket narkotikum hadde du begynt hvis du skulle begynt? Jeg tror jeg hadde begynt med kokain. Det har jo litt av det amfetaminet i seg, og det er litt sånn tja-tja-tja, jeg vet ikke. Ja. Man blir veldig kvikk av det. Eller eter. Eter, jeg skulle til å si det. Ja. Sniffer eter. Har dere prøvd noen narkotika? Nei. Ikke så langt. Men og hvis vi hadde gjort det, så hadde vi ikke sagt det nå, tror jeg. Jeg tror jeg har sagt det. Ja. Livet er det eneste narkotikummet jeg har prøvd. Liv? Livet, livet generelt. Livet som gave, ja. Livet. Hva er det tøffeste som har skjedd så langt under innspillingen? Jeg falt ned fra en cirka en meter høy mur, uten mulighet på en måte å falle skikkelig. Oi, helt meter. Det var jo ikke en mur, men det var noe annet som jeg ikke kan si hva var. Og da tenker folk sånn, ja, jeg har jo falt ned mye høyere mur enn det. Men, nei, det var ikke dere sett det fallet der, for å si det sånn. Guess what? Det var sikkert ganske vondt likevel, så... Nei, jeg tror noe av det tøffeste, noe av det heftigste... Nei, men det kunne fort vært vondt da. Ja, hvis det var asfalt og ikke ganske mykt gress. Ok. Men noe av det... Jeg sier bare at folk hjemme skal ikke sitte og si sånn... Ok, jeg har falt ned kanskje nei, 2 meter, og det var mye sånn hard grus, så det programmet gidder jeg ikke å se på. Jeg skulle bare si at det synes jeg er en, i så fall noe av det tøffeste som har skjedd. Da er de ganske fordomsfulle. Med meg? Hæ? Da er de ganske fordomsfulle. Ja, da er de fordomsfulle. Hei, guys! Hvis de er så fordomsfulle, guess what? We don't want you to watch our show. We don't want you to view our show. Don't view it. Don't view it. I don't need you as a viewer. Nei, det var ikke så heftig. Det var bare at jeg skrudde på... Husker dere når vi knuste bilruten? Og så skrudde vi på viften, så fikk vi glasset rett i øynene. Det var tøft. Ja, men det var jo i fjor. Ja. Det var til sesongt. Jesus Christ. Kan vi begynne til to i et lite gang? Ha det. Ha det.